Det psykologiske TV2-programmet Forræder har inntatt de norske stuer, og en som virkelig fikk kjenne på det intense spillets kraft i fredagens episode, det var ingen ringere enn Tonje Frigstad. Akkurat som i går, så nevnes ditt navn hos alle. Og jeg sier ikke det for å være slem, liksom. Nei, men jeg har jo merket det, liksom. Man blir helt paranoid og crazy, og jeg følte at jeg klikker jo helt. Jeg vet jo selv at det er lojal. Og da er det sånn, jeg vet at det er noen som liksom sitter og peker. Nei, altså, hylgrein jo. Jeg var jo, ja, det er så intenst å være der. Man klarer ikke å forestille seg det før man faktisk er der. Så jeg begynte jo å grine. Men man må bare ta seg sammen og tenke at det her er spill. Men altså, for min del også er jeg jo så konkurransemenneske. At jeg glemmer jo at det her ikke er virkelig. Vet du at du ligger dårlig an? Ja, alle har jo sagt til meg at de skal stemme på meg. Ja. Er det ubehagelig? Ja, litt. Men jeg begynner igjen. Det går bra. Du har ikke fått noe vare med altså, etter det opplegget her? Nei, det er heldigvis ikke. Nei. Overraskende nok ikke, for det, at, ja, det tok på, altså.